Jeg Ola Onsrud, og jeg lærer ved Fagskolen Innlandet og siviløkonom. Vi skal nå se på hvordan du kan lage et likviditetsbudsjett i Excel. Å lage et likviditetsbudsjett er en krevende oppgave fordi det er mange forhold som spiller inn. Derfor blir denne videoen ganske lang, men den er lagt opp slik at det er mulig å stoppe og ta pauser underveis. Vårt likviditetsbudsjett er basert på denne øvingsoppgaven. Utgangspunktet for oppgaven som finnes under første arkfane i regnearket er et resultatbudsjett fordelt på måneder, samt en god del tilleggsinformasjon som ligger helt nedenfor under budsjettet, som vi trenger for å kunne beregne inn- og utbetalinger. På den neste arkfanen ligger det et ferdig oppsett for et likviditetsbudsjett. Før vi begynner, la oss først se kort på hva som skiller et likviditetsbudsjett fra resultatbudsjett. Resultatbudsjettet kan settes opp på følgende måte. Her beregnes først budsjettert driftsresultat ut fra driftsinntekter og driftskostnader. Deretter legges finansinntekter til og finanskostnader trekkes fra, og vi får resultat før skatt og ekstraordinære poster. Gjør vi ikke denne inndelingen, kan vi forenkle og si at resultatbudsjettet viser differansen mellom bedriftens inntekter og forbrukte kostnader. Likviditetsbudsjettet på den andre siden viser hvordan inn- og utbetalinger påvirker bedriftens kontantbeholdning. Hva er så forskjellen mellom disse to? Salgsinntekter er fakturert salg, mens innbetaling fra kunder styres av bedriftens betalingsbetingelser og evnen til å drive inkasso. Det kan også være tidsforskyvninger mellom eksempelvis en opparbeidet finansinntekt og når den innbetales til bedriften. I tillegg vil nye låneopptak og lignende medføre innbetalinger av penger som ikke synes i resultatbudsjettet, men kun i balansen. Det vil tilsvarende være avvik mellom periodens kostnader og utbetalinger. Her vil en i tillegg ha avvik mellom kostnader og utbetalinger på grunn av beholdningsendringer og kalkulatoriske kostnader som avskrivninger. Sistnevnte er kostnad som ikke fører til utbetalinger. La oss nå se på dette i praksis og gå tilbake til regnearket vårt. Vi begynner med å beregne innbetalinger fra kunder. Utgangspunktet vil være det kundene skylder oss fra forrige måned. Deretter legger vi til salget for inneværende måned. Deretter trekker vi fra kundefordringer ved månedens slutt, altså det som ikke er innbetalt. Størrelsen på sistnevnte beløp vil avhenge av bedriftens betalingsbetingelser og hvor godt bedriften får kundene til å overholde disse. IB kundefordringer vil normalt gå til balansen for å finne. Her vil du finne den under oppgitte data på forrige side. Jeg trykker er lik, klikker på fliken resultatbudsjett og data, scroller ned til jeg finner kundefordringer per 1. januar, som er 5.600.000, og taster enter. Og da får jeg en beløp. Siden jeg ønsker å ha budsjettet i hele 1000, klikker jeg igjen på rute E3, setter inn et deletegn og skriver 1000. Og da får jeg 5.600, som står for 5.600.000. I og med jeg trenger dette i beregningen i januar, så henter jeg inn beløpet til januar, trykker jeg lik, klikker på E3 og får IB i januar. Neste steg blir å hente inn fakturert salg i januar. Og det finner vi i resultatbudsjettet. Vi må huske på her å legge til merverdiavgift på det innlandske salget. Alt eksportsalg er X merverdiavgift, fordi her beregnes merverdiavgiften i mottakerlandet. Da går vi og henter inn salget, og da trykker vi lik, taster på fliken for resultatbudsjett, og scroller tilbake til toppen. Og her ser vi bare at vi har totalt salg, men det står her borte at 30% er eksportsalg. Da klikker jeg på salg i januar, og så ganger jeg med 0,3 som tilsvarer 30%, og trykker enter, og da får jeg eksportsalg på 3.408.000. For å regne ut fakturert salg innenlands inklusiv merverdiavgift, kan jeg da ta totalsalget og trekke fra eksportsalget og gange det med 25%. Da begynner jeg med er lik og en parentes, så klikker jeg meg tilbake til resultatbudsjettet og finner salgsinntekter på 11.359.000, klikker på det. Trykker minus, klikker tilbake til likviditetsbudsjettet, velger eksportsalg, parentes slutt, og så skal jeg gange med 1 pluss merverdiavgiftssatsen, så det er 1
pluss, og merverdiavgiftssatsen er jo så heldig at den står her borte i rute C5. Parentes slutt, og så har vi den på plass. Det siste vi skal gjøre er å regne ut hva kundefordringene blir. Og i og med at vi har betalingsbetingelser her på 15 dager, hvis vi da forutsetter at vi fakturerer jevnt over måneden, vil halvparten av fakturert salg i januar også bli innbetalt i januar. Mens den andre halvparten vil bli stående som utgående kundefordringer og bli inngående kundefordringer i februar. Det kan imidlertid være interessant i et likviditetsbudsjett å simulere betalingstid kunder og se eksempelvis hvordan en økning til 20 dager vil påvirke likviditet. I stedet for da å summere salget og dele på to, så lager vi en formel hvor vi beregner andelen som er utestående kundefordringer ved månedens slutt. Og da gjør vi følgende. Vi tar erlik, parentes begynner, så henter vi inn eksportsalget, og så legger vi til importsalget, parentes slutt, og så ganger vi det med 15 dager, som er antall dager vi har betalingstiden utgjør, og så deler vi det på 30, som er gjennomsnittsantall dager for en måned. Så trykker vi enter. Og da for å beregne innbetaling fra kunder, så gjør vi som vi sa i stad. Vi tar erlik, inngående beholdning kunder, pluss eksportsalg, pluss innlandssalg, minus utgående kundefordringer. Taster enter. Og da ser vi at vi har innbetalinger fra kunder på 12.273.000. Og så skal vi gjøre det samme videre bortover for hver rute. Hva blir inngående beholdning februar? Jo, vi har akkurat sagt at det er det samme som utgående beholdning for januar. Og da henter vi inn F6 til rute G3. Salget skal vi beregne akkurat likt som vi gjorde i januar. Men da må vi huske på at merverdiavgiften her, den skal være den samme, og derfor må vi korrigere formelen for innlandssalg, noe som betyr at vi må legge inn dollartegn foran C5. Enkleste måten å gjøre det på er å hente inn formelen, sette markøren over C5 og trykke på F4. Så får vi begge dollartegnene. Enter. Da er den på plass. I tillegg så skal de 15 dagene vi har i betalingstid kunder brukes for hver måned, og da må vi gå inn i denne formelen for UB-kunder og legge dollartegn foran C6. Da gjør vi det på samme måten. Klikker over C6, trykker F4 og enter. Det vi nå kan gjøre er å kopiere området F4 til F7 over til februar. Slik. Og så vil det bli likt for hver måned deretter. Så da tar vi februar og kopierer ved å markere februar. Og så tar vi tak i den lille grønne firkanten nederst her, og så trekker vi den bortover til og med desember. Og da har vi ferdig innbetaling kunder. Da vil vi lagre det vi har gjort før vi går videre. For å få på plass sum innbetalinger må vi nå hente inn tap og fordringer, renteinntekter og eventuelt nye låneopptak. La oss begynne med tap og fordringer. Den finner vi i resultatbudsjettet. Jeg taster erlik, klikker på resultatbudsjett og data, og finner tap og fordringer på linje 23. Og da henter jeg inn januarbeløpet på 105 000. Dette skal gjøres for hver måned, og da kopierer jeg bare denne bort ved å ta tak i den lille grønne trekanten og trekke den bort til og med desember. Deretter er det renteinntekter. La oss forutsette at renteinntektene kommer inn månedlig, akkurat slik de er beregnet i resultatbudsjettet. Det vil jo forenkle det hele mye. Da trykker jeg lik, går til resultatbudsjett, scroller ned til jeg finner renteinntekter, klikker på 108 000 for januar, taster enter og har den inne i likviditetsbudsjettet og kopierer for øvrige måneder. Neste post er nye låneopptak. Det står ingenting i oppgaven om at bedriften tar opp nye lån til året, og da lar vi den foreløpig stå på null. Det kan jo være aktuelt dersom likviditeten blir dårlig i enkelte måneder og revurderer dette. Sumbetalinger blir da innbetaling fra kunder, er lik innbetaling kunder, minus tap og fordringer, pluss renteinntekter, pluss nye låneopptak. Og da får vi
12.277 000. Og så kopierer vi det bort for samtlige måneder, og har da fått på plass innbetalingene. Da er vi ferdig med å beregne de månedlige innbetalingene. Nå kan du ta en pause i videoen og prøve selv. Dersom du synes dette er vanskelig, kan du jo se videoen en gang til. Er alt greit? Da kan vi gå videre til å budsjettere utbetalingene. Neste steg i likviditetsbudsjettet er å se på betaling av våre leverandører. Beregningen her ligner veldig mye på det vi gjorde i forhold til innbetaling av kunder, men her går pengene ut i stedet for at de kommer inn. Vi har leverandørgjeld fra forrige periode, og den må inn som IB, og den finnes under arkflik, resultatbudsjett og data. Så da trykker jeg lik, klikker på arkfliken for resultatbudsjett, scroller ned under dataene til jeg finner leverandørgjeld 1. januar, i rute D34, og nå husker jeg på at jeg skal dele på 1000, i og med at jeg opererer med hele 1000 i budsjettet. Taster enter, og har IB-en inne. Den skal videre overføres til januar, slik som sist, så jeg trykker jeg til januar, altså rute F13, trykker jeg lik, og henter inn rute E13. Da er den klar. Det neste vi skal ha, det er innkjøp av materialer for januar. Og da må vi huske på her at vi må legge på merverdiavgift. Dette blir jo ikke helt riktig dersom en del av innkjøpet er fra utlandet, fordi da vil vi få innkjøp av materialer ex-moms, men vi vil få en regning på momsen fra tollkassereren, som kan komme på et annet tidspunkt enn fakturaen fra leverandøren. Men her ser vi bort ifra det og henter inn råvarer. Det vi også må huske på her er at vi må kjøpe inn både de direkte materialene, men også de indirekte. Så da begynner jeg med er lik og lager en parentes, klikker på resultatbudsjett, finner, scroller eventuelt opp igjen, finner direkte materialkostnader for januar i E6, trykker pluss og legger til de indirekte variable materialkostnadene i E7, trykker parentes slutt, lager et gangetegn, parentes begynner, 1 pluss momsen, og den har jeg under likviditetsbudsjettet, så da klikker jeg tilbake på den arkfliken og klikker på 25% i merverdiavgift. Parentes slutt. Denne beregningen betinger at vi ikke har endring i varebeholdningen. Det betyr at vi kjøper inn og fyller opp lagrene i takt med at vi tar ut av varelagrene. I tillegg til råvarer og materialer kjøper jo bedriften inn diverse andre varer og tjenester fra ulike leverandører. Disse finner vi under de ulike driftskostnadene i resultatbudsjettet. Så neste steg blir å summere dem inn i likviditetsbudsjettet i rute F14. Da taster jeg lik, og parentes begynner i og med at jeg skal summere flere kostnader i resultatbudsjettet. Klikker på resultatbudsjett, finner den første kostnaden som er verktøy, vedlikehold og utstyr i januar, i rute 1.9. Til denne skal jeg legge til alle de faste kostnadene, så jeg taster pluss, og så bruker jeg en summeringsformel, summer, så merker jeg alle de faste betalbare driftskostnadene, som begynner med leasingmaskiner i E13, og til og med forsikringer og kontingenter i E22. Tap og fordringer har vi tatt med tidligere, og avskrivninger er en ikke-betalbar kostnad, altså en kalkulatorisk kostnad. Så er det parentes slutt, og så må jeg da avslutte med en parentes før jeg ganger med 1 pluss merverdiavgiften. Altså parentes begynner 1 pluss, klikker tilbake til likviditetsbudsjettet, velger 25% i merverdiavgift, og lager parentes slutt og taster enter. Og da er den på plass. Vi skal nå beregne utgående leverandørgjeld på samme måte som vi gjorde i forhold til utgående kundefordringer. Altså vi tar det vi har kjøpt inn i perioden, og så finner vi ut hvor mye som er igjen utifra at det er 20 dager betalingsbetingelse i snitt på leverandørene. Er lik, summer, summerer vi innkjøpet, parentes slutt. Og så ganger vi med 20 dager, og 20 dager skal vi bruke hele tiden, så da legger vi en dollartegn sånn at vi refererer til den når vi kopierer bortover, og så deler vi på 30 dager. Og da får vi
4.153.000. Og for å finne ut hvor mye vi skal betale leverandørene i januar, så tar vi inngående beholdning pluss kjøpet, og så trekker vi fra utgående beholdning. Og da får vi at det skal betales 4.877.000. Hvis vi da ser på februar, så vil jo da IB leverandører i februar være lik UB i januar. Så tar vi av lik, og så henter vi inn UB-en fra januar. Innkjøp av materialer og andre innkjøp vil være akkurat samme beregningen som vi gjorde i januar. For å kunne kopiere må vi gå inn og korrigere formlene slik at momsen beregnes av de 25% som står i rutene C14 og C15. Så da klikker jeg på januar, klikker på moms og legger trykk på F4 og får dollartegn på den. Så vi er akkurat tilsvarende for rute F15. Det jeg kan gjøre da er at jeg kan kopiere dette området over til februar, og derigjennom ha korrekt beregning for denne måneden. Og så vil februar bli lik øvrige måneder, og da kan jeg kopiere februar og ut til og med desember. Vi kan nå simulere og se hvordan betalingstiden til leverandører påvirker betalingsstrømmen. Vi kan eksempelvis her endre til 15 dager, og se hvordan betalingsstrømmen endrer seg. Hvis vi setter 0 dager, så vil vi se det at da har vi ikke noe utgående beholdning. Det betyr at det betales kontant. Setter vi 30 dager, vil månedens inngående beholdning være det som vi betaler hver måned. Da er vi ferdig med utbetalinger til bedriftens leverandører. Neste steg vil være nå å gå inn og se på arbeidskostnadene. Lønnsutbetaling inklusiv skattetrekk er det som utbetales til den enkelte medarbeider som lønn per måned, pluss den andelen av lønna som avsettes på skattetrekkskontoen. Lønn utbetales i 11 måneder, og den 12. måneden utbetales feriepengene som er opparbeidet fra i fjor og finnes i balansen. Når vi nå skal beregne lønnsutbetalingen, så vil det være personalkostnadene i resultatbudsjettet minus de sosiale kostnadene. Da må vi først hente alle personalkostnadene fra resultatbudsjettet, og det er da snakk om personalkostnader i produksjonen. Da tar vi totalen for året. Og så er det pluss personalkostnader, ledelse og salg. For å trekke ut de sosiale kostnadene deler vi på 1 pluss satsen bedriften har brukt i resultatbudsjettet for sosiale kostnader, og den står her nede under tilleggsdataene. Den er på 40%. Denne formen viser nå lønn for et helt år. Det vi trenger er lønn per måned, altså må vi dele på 11. I og med at feriepengene ligger inne i de 40% som vi regner i sosiale kostnader. Da må vi ha en parentes til, og så må vi dele på 11, og så har jeg da glemt en parentes ekstra etter likhetstegnet først her, så klikker jeg ved likhetstegnet og setter inn en ekstra parentes der. Og så tas det enter. Og da ser jeg at jeg får en lønnsutbetaling i januar på 3.797.000. Denne vil være den samme for hver måned, bortsett fra den måneden feriepengene utbetales. Og la oss si at bedriften utbetaler feriepenger i juni. Da går jeg til februar, så tar jeg alik, og så henter jeg inn januar. Sånn. Og så kan jeg kopiere denne helt til og med mai. Og så går jeg til juli, og så henter jeg inn mai-lønna, slik. Så legger vi inn samme lønn i august, og så kan vi kopiere det for resten av året. Det vi har sett bort ifra nå er en lønnsøkning som normalt vil komme i mai. Men vi har da regnet gjennomsnitt for hele året. Det er jo en forenkling. Feriepengene som skal utbetales i år, de står i balansen. Og her under datagrunnlaget til oppgaven, så klikker vi på det. Og så finner vi skyldige feriepenger i rute D38, og da må vi huske på å dele på 1000 i og med at vi opererer i hele 1000. Så ser vi at feriepengene er 3.870.000, og det beløpet skal inn i juni. Så da går jeg til rute K20, trykker er lik, og henter inn feriepengene i denne ruta. Så har vi resten av de sosiale kostnadene. Noe av det er arbeidsgiveravgiften som beregnes separat, men i tillegg så må vi jo også legge inn resten av det som ligger i personalkostnadene i resultatbudsjettet. Disse kostnadene er oppgitt i datagrunnlaget. Hvis vi skal gjøre det litt enkelt, så sier vi at vi legger inn like mye hver måned.
Og da tar vi først og går til januar, er lik, og så summerer vi lønn og feriepenger, for stort sett er grunnlaget for alle sosiale kostnader, både lønn og feriepenger. Så tar vi med oss de to, så ganger vi med de oppgitte prosentsatsene. Og da begynner jeg med en parentes, og så går jeg til resultatbudsjettet, og så ser jeg her at OTP-en er 2%, den ligger i rute E39. Jeg trykker F4 for å få dollartegn, slik at jeg kan kopiere formelen for de kommende månedene. Og så legger jeg til satsen for andre sosiale kostnader, inklusiv AFP, som er på 2,5%, og trykker F4 for å få dollartegn, og så parentes slutt. Og da får jeg 171.000, som jeg kan da kopiere bort for resten av året. Da står kun arbeidsgiveravgiften igjen, og arbeidsgiveravgiften den betales jo da i januar, det er det som gjenstår fra november og desember året før, og så betales januar- og februaravgiften i mars, og så videre. La oss da først hente inn inngående beholdning. Den står også under datagrunnlaget i oppgaven. Skyldig arbeidsgiveravgift, her har vi den, og da deler vi det på 1000 for å få i hele 1000. Og det vil jo da være det samme som innbetalingen i januar. Arbeidsgiveravgiften for januar og februar skal betales i mars. Det er 14% av alle fordeler som medarbeideren har fått. Og da tar vi og summerer lønnsutbetaling, feriepenger og betaling av personalkostnader for januar og februar er lik. Summer, og så summerer vi alt som har med januar og februar å gjøre, parentes slutt. Og så ganger vi med feriepengene, og så husker vi på å trykke på F4, slik at vi får dollartegn, så vi kan kopiere formelen til de neste terminene. Og da kan vi kopiere denne til neste termin, som heter mai. Lim inn. Og så er det juli. Og siste termin er november. Og skyldig arbeidsgiveravgift for november og desember skal da betales i januar neste år. Og så kan vi lage en summering av personalkostnadene for hver måned. Neste steg er å beregne betaling av merverdiavgift. Merverdiavgiften er differansen mellom det vi kaller inngående merverdiavgift, som er det vi får fra fakturert salg, minus utgående merverdiavgift, som er med på betaling til kundene. Første termin er februar, og da betales merverdiavgiften som ble opparbeidet i november og desember. Den står i balansen, og her finnes den under datagrunnlaget. Vi går til rute E27, trykker er lik, går til resultatbudsjett og data, og finner merverdiavgiften i rute D36, og så deler vi på 1000. Denne skal betales i februar. Da går vi til februar, er lik, og henter inn skyldig merverdiavgift ved årets begynnelse. For å beregne merverdiavgiften i januar tar vi først en parentes, og så henter vi inn fakturert salg inklusiv merverdiavgift for måneden, og så deler vi det på 1 pluss merverdiavgiften, og da står vi igjen med salg uten merverdiavgift, parentes slutt, og så ganger vi med merverdiavgiften på 25%, som står i rute D5, og da ser vi at merverdiavgiften i januar er 1.988.000. Så skal vi beregne utgående merverdiavgift, og det gjør vi akkurat på tilsvarende måte på varekjøpet. Da tar vi er lik, parentes, summer, så summerer vi varekjøpet, her sånn, og så deler vi det på akkurat som i sted, 1 pluss 25% merverdiavgift, parentes slutt, og så ganger vi det med merverdiavgiften på 25%. Og da ser vi at det blir 1.246.000. Skyldig avgift blir da inngående merverdiavgift minus utgående, og det blir 742. Og denne beregningen kan vi gjenta for alle månedene. Men først må jeg gå inn og legge inn dollartegn i de rutebenevnelsene i formelen som ikke skal forandre seg. Da tar jeg først inngående, og da er det C5, taster jeg to ganger på C5 og F4, og tilsvarende C14 for utgående merverdiavgift. Da kan jeg kopiere formelen bortover. Og så går jeg til neste termin, som er april.
og da skal jeg summere skyldig avgift for januar og februar. Er lik? Og den formelen kan jeg bruke opp igjen for hver termin. Kopier. Lim inn. Det var merverdiavgiften. Så det finans. Og da det snakk om renter, avdrag på gjeld, eventuelle investeringer og innbetalinger av skatt for forrige år. Altså den skatten vi skyldig i forhold til resultatet for i fjor. La oss begynne med rentene. Her kan vi gjøre det veldig enkelt og si at banken belaster oss renter fortløpende hver måned. Da henter vi bare inn rentene fra resultatbudsjettet. Rentekostnader for januar i E28. Så blir det tilsvarende for øvrige måneder. De månedlige avdragene står oppgitt under resultatbudsjett og data. Jeg trykker lik. Går til resultatdata, finner månedlig avdrag på 120 000, dividerer på 1000 og taster enter. Dette det samme hver måned, så da taster jeg lik og henter inn det samme for februar. Så kopierer jeg den ut året. Det står også noe om investeringer i resultatbudsjett og data. Der står det at det en investering i mai på 250 000 kroner. Da må vi gå til mai. Skal vi se, mai lik, henter vi inn investeringen, deler på kroner 1000, så har vi den på plass. Og da det siste som står igjen, det innbetaling av skatt forrige år, og det terminen februar og april. Denne oppgitt under resultatbudsjett og data, men vil normalt også stå i balansen. Skyldig skatt per 1. januar 4 500 000, og da skal vi betale halvparten i februar, så da deler jeg på 2 000. For da deler jeg både på 1000 og på 2 samtidig. Og da blir det 2 250 i februar, og da vil det være tilsvarende i april. Da kan jeg regne sumutbetalinger, og sumutbetalinger lik betaling av leverandører, pluss betaling av personalkostnader, pluss betaling av merverdiavgift, pluss summen av de siste postene vi regnet ut. Og så kopierer vi den summen bortover helt ut året. Og da har vi fått årets utbetalinger per måned. Så kan vi regne ut netto likviditetsstrøm, og det jo differensen mellom suminnbetalinger og sumutbetalinger. Utbetalinger i F11, 12.277.000, minus utbetalinger i F36, som 10.292.000, og da får vi netto innbetaling, altså overskuddsinnbetaling i januar, på 1.986.000, og den kan vi da kopiere for hele året. Så da ser vi dette går litt opp og ned, utifra når merverdiavgiften betales, når arbeidsgiveravgiften betales, når det ferie, og så videre. Det som interessant her også å se hvordan banken utvikler seg, og da må vi vite hvor mye penger står det på konto i banken når året begynner. Og det skal vi ha inn i rute E39, og det står også under budsjett og data, og vil normalt være å finne i balansen. Saldo bankkonto 4.980.000. Deler vi det på 1000 her, for å få tall i hele 1000. Og det vil jo også være inngående beholdning i januar. Utgående bankbeholdning i januar vil jo være den inngående beholdningen pluss netto innbetaling. Så da ser vi den i og med det kommer mer penger inn enn det går ut i januar, så øker da bankbeholdningen eller likviditetsreserven. Denne vil jo da være inngående likviditetsreserve for februar. Og beregningen for februar vil jo være lik som i januar. Da får vi en liten økning fordi det relativt lav netto pengestrøm i februar. Nå kan vi kopiere denne for resten av året, og så vil vi se hvordan banken utvikler seg over året. Og da kan vi jo se at vi har en veldig positiv utvikling av saldoen i banken, selv om vi har noen måneder som har negativ pengestrøm. Det kan jo også være interessant å lage en grafikk på dette her, for å understreke eller virkelig få fram hvordan likviditeten utvikler seg. Om det ting man må ta hensyn til. Hadde man hatt minus i banken noen måneder her, så måtte man jo inn og skaffe tilleggsfinansiering. Det ikke noe problem i denne bedriften her, som vi ser. Da håper jeg at du har fått en grei innsikt i hvordan man lager et
noe forenklet likviditetsbudsjett i Excel-regneark. Lykke til videre. Takk for meg.